å se at det er så mange som har meldt seg på i år. Det her er desidert rekord i forhold til antall deltakere. Vi har 180 i salen. Og ja, for å si det sånn, vi ansatte på Nordlandsklinikken og Kompetansesenteret er overveldende over den positive responsen som vi har fått på årets program. Tolker det dit enn at det er stor interesse for forebyggende arbeid ute i feltet for dere som jobber direkte med barn og unge? Her i salen har vi godt representert. Vi har skole representert her. PPT er representert. Helse og sosial. Vi har en rekke instanser som på mange måter representerer bredden i arbeid med barn og unge. Og det lover godt for at vi kan få muligheter til gode diskusjoner, og ikke minst gode og fruktbare prosesser den tida vi har samlet her i Narvik. Årets konferanse har på mange måter tre hovedpoenger som vi ønsker å skal komme frem gjennom det som dere skal ta del i. For det første så ønsker vi også denne gangen, og det har vært en rød tråd gjennom alt vi har gjort, prøve å peke på hva er det som virker. Altså, hva er det som faktisk nytter i arbeid med barn og unge? Og vi som jobber med barn og unge fra forskjellige utgangspunkter, kan nok oppleve det inspirerende, skulle jeg tro, at vi kan ha det som et utgangspunkt for arbeidet vårt. Og så se på hva er det faktisk som kan settes i verk, og som kan skape de gode prosesser, som kan skape en god utvikling for barn og unge. Det ene andre på hovedpoenget vårt er at vi ønsker å få fram at virksom forebygging, det forutsetter jo at flere arenaer og innsatser virker sammen. Og at man spiller sammen for å få til en gode prosesser. Vi vet at her er det mange involverte parter. Foreldrene er en part. Vi har det som skjer i skolen, og ellers som det som skjer i lokalsamfunnet. Som ulike arenaer som må spille på lag dersom vi skal få til den gode utviklingen vi ønsker. Det håper jeg kommer fram også gjennom årets konferanse. Og det tredje poenget som vi også kommer til å ha fokus på i år, det er at det er jo en kjensgjerning at innsats for alle, og det som er rettet mot alle, altså det vi da kaller for primærforebyggende arbeid, det når nok ikke alle, i den forstand at det vil være barn og unge som har så store problemer at vi må sette i verk i tillegg andre tiltak som er mer rettet inn mot deres behov. Ikke som en erstatning for primærforebyggende tiltak eller breddetiltak, men som et supplement, og som da virker sammen i en fornuftig helhet. Vi møter alle de ungdommene, enten vi jobber på skole, eller vi jobber i barnehage, eller vi har utgangspunkt fra politiet, eller vi som foreldre, venner, naboer, så ser vi at det er barn og unge som sliter, og som har en livssituasjon som vi er bekymret for. Det knytter seg både til rusbruk, det kan være atferden, det kan være andre ting som vi legger vekt på, men vi kjenner på en bekymring. Og spørsmålet blir nå, hva gjør vi? Hva gjør vi også i forhold til den gruppen? Det finnes ingen enkle, entydige svar. Men vi starter prosessen med å prøve å jobbe oss inn, også i den delen av, for å si det sånn, virkeligheten vår. Også at vi sammen da kan forsøke å jobbe videre. Det finnes erfaringer, det finnes modeller som er veldig lovende, og som kan defineres som virksomme, og som vi må ta utgangspunkt i også for vår forståelse i forhold til arbeidet med den gruppa. Så jeg skulle tro at dette blir en bra konferanse. Alle ting tyder på det utifra deltakertallet, utifra rammene for når det gjelder programmet. Vi har fått dyktige forelesere som vi tror kommer til å belyse temaene på en veldig god måte. Vi har kulturelle rammer rundt det. Det har vi hatt hvert år. Jonny er blitt en fast deltaker også på konferansen, som er like bra hver gang.
og vi kommer nok til å fortsette med han Jonny fremover, tror ikke det er sted. Så velkommen til Narvik alle sammen, og jeg håper som sagt at alle drar hjem med en positiv opplevelse av de timene som vi nå skal være i lag, både i dag og i morgen.